falls across the land. The midnight hour is close at hand. Creatures crawl in search of blood to terrorize your neighborhood. And whosoever shall be found without the soul for getting down must stand and face the hounds of hell and rot inside the corpse's shell. The foul stench is in the air, the funk of 40,000 years, and grisly ghouls from every tomb are closing in to seal your doom. And though you fight to stay alive, your body starts to shiver, for no mere mortal can resist the evil of the thriller. Jacksons Thriller-album fra 1982 er verdens mest solgte album gjennom tidene. For denne sangen fikk Michael Jackson en Grammy for beste popvokal. Enda mer populær enn sangen ble musikkvideoen, som fikk mye oppmerksomhet på 1980-tallet og fremdeles er svært populær. Videoen varer i 14 minutter og inneholder dans, skuespill og selvfølgelig litt sang. Og vår versjon var heldigvis ikke like lang. Thriller ble spilt sammen med våre juniorer i tillegg til at vi har med våre flinke aspiranter på dans. En ekstra applaus til de. Juniorkorpset skal også være med å spille på neste sang. I tillegg skal vi få treffe en tredje gruppe fra danserne fra Kirsti Skules ballett- og vannstudio, som også er en jazzgruppe. Danseinstruktør for denne er Kari Moland. Sangen vi nå skal spille og danse etter heter Bad og ble utgitt på album med samme navn i 1987. Dere har antagelig merket at dirigenten for hovedkorpset etter pause har forandret utseende. Ta vel imot Snorres dirigent Martin Bjørnland og danser fra Kirsti Skullerud samt dirigentene på juniorkorpset Kaja og Tore. Her kommer Bad. Thank you.
Radiohead-sang kommer også fra albumet History, som ble utgitt i 1996. Dette er en ballade som har elementer av både blues, gospel og opera. Jackson hadde en lang historie med å slippe sosialt bevisst materiale som We are the world, man in the mirror, heal the world. Men Earthsong var den første som åpenbart handlet om miljø og dyrevelferd. Earthsong er den siste sangen Michael Jackson øvde på kvelden 24. juni 2009, og dermed den siste sangen han sang noensinne. Her er Earthsong. Thank you.
Beauty er en av Michael Jacksons største hits. Sangen var med på albumet Thriller, History og The Ultimate Collection. Han vant 2 Grammys for denne sangen. Beat It er rock i motsetning til Jacksons mange popsanger. Musikkvideoen handler om 2 gjengledere som møtes til et kampoppgjør. Gjenglederne, med sine følgesvenner i ryggen, møtes i en garasje og trekker opp hver sin kniv. Før kampen er i gang, dukker Jackson opp og i garasjen og inviterer til klassisk Michael Jackson-dansing. Filmen avslutter i en lang, elegant dans. Etter seminariet i går spiste hovedkorset pizza og så på film. Hovedkorset juniorkorset pizza og så på film. Filmen vi så var selvsagt This Is It, som er en dokumentar over forberedelsen av det som skulle bli Michael Jacksons siste konsertopptreden sommeren 2009. Det meste er filmet rett foran scenekanten med 2 kraftige kameraer, samt et kamera som med mindre oppløsning legger bak i salen. Michael Jackson er derfor filmet rimelig tett på hele veien, og man kan studere måten han jobber på, ofte uten sminke, kostyme og lyssetting. Dette gir oss på en måte et bedre bilde av artisten enn det ferdige strømlinjeformet og effektfullt konsertfilm ville gjort. Det er ikke sikkert at perfeksjonisten Michael Jackson ville ha likt at disse bildene ble offentliggjort. De var ment som ren dokumentasjon og viser i flere tilfeller uferdig sang, koreografi, lys og instrumentering på en uferdig scene. Men for oss som tilskuere ga dette en flott innføring i hvordan en slik forestilling blir til. Det er interessant å se hvordan Michael Jackson kommuniserer med både musikere, dansere, koreograf og instruktør. Michael Jackson døde 25. juni 2009, rett før konsertserien This Is It skulle holdes i London. Sangen This Is It er skrevet av Michael Jackson og Paul Anka. Mens man satte sammen This Is It-albumet etter Michael sin død, ble en demoversjon av sangen This Is It funnet. Med hjelp av hans brødres vokal og ekstra instrumentering ble sangen ferdigstilt og deretter utgitt. Umiddelbart etter at den ble utgitt, truet Paul Anka om å gå til sak. Ifølge Anka ble sangen spilt inn i 1983 og var ment å være en duett mellom han og Michael Jackson. Men dette ble ikke noe av. Familien ble etterkant enige med Paul Anka om rettigheter til sangen. Her kommer popballaden This Is It, som faktisk også er kveldens offisielle siste låt. Den handler om å være forelsket. Vær så god.